Få vekk den ballen. Kom igjen, Andri! Kom igjen, Lisa Marie! Trykk etter, Lisa Marie! Der skulle det vært! En gang til, kom igjen! Kom igjen, Gide! Herlig jobba! Veldig bra jobba! Kom igjen, Koffa! Så løper vi etter! Kom igjen nå! Jobb deg! Kom igjen om det! Heia Drit! Heia Drit! Heia Drit! Heia Drit! Heia Drit! Heia Drit!
Sven. Må vi løpe hjem? Nå må vi hjem! Her er det rolig nå, Hanne. Herlig, Pia. Bra jobba. Heng på, Andrea! Og Lisa Marie, det er jo plassen din! Kjør nå! Jeg tror ikke de har forstått hva lokal rivalisering betyr, men...